Endelig har jeg fått meg smarthus. Smarthuset mitt inneholder alt mulig rart. Alt fra å styre radiatorene til å styre varme på badet og på kjøkkenet. Dimming opp og ned til lysbryter på soverommet. Trykker på én knapp. Alt går ned i dvale, akkurat de lysene vi vil ha på. Noe 10%, noe 5% og resten av. Og så er det bevegelsesdetektor. Den sier fra, rett på mobilen. Bip, bip, bip. Her sånn kan jeg se hva som har skjedd. Jeg kan også gå inn for eksempel og åpne porten, som er 300 meter under huset. Og garasjeportene. Jeg har 5 garasjeporter. Her kan jeg åpne opp hver port individuelt. Men jeg kan også se om porten er åpen. Hvis jeg skal på ferie med hele familien, det er ingen i huset. Bip, bip. Hvis strømmen går, enten på boblebadet eller på fryseren i kjelleren, så vil jeg få beskjed med en gang. Og hvis posten kommer, bip, bip, kommer på mobilen som en pushmelding. Før så hadde jeg et eldre sikringsskap. Nå har jeg ikke det, for nå er det hele automatisk. Den ordner seg selv. Jeg slipper å gå inn der. Den vil også fortelle meg hvis det er noe gærent. I tillegg så har jeg fått montert noe som heter protection box. Setter den nærmest TV-en. Den beskytter 5 meter i hver retning. Gjør at det er det noe gærent på nettet, eller om det er lydnedslag, så vil jeg bevare TV-en og alle elementene rundt det. Jeg må bort dit for å slå på lyset på utsiden av huset der. Jeg må bort dit for å slå på det hjørnet der. Jeg må bort der for å slå på de som er utenfor der. Nå trenger jeg ikke å tenke på det i det hele tatt, for nå gjør alt dette automatisk. Alle lysene på når det trengs, alle lysene av når dagen kommer, og jeg sparer energi. En ting du virkelig må ha, det er en vannlekkasjesensor. Det gjør at hvis du har en lekkasje, så vil den slå av vannet, og så vil den også gi deg en pushmelding på mobilen som sier at det er en lekkasje i huset. Da kan du fikse det før skaden er skjedd. I tillegg til å kunne fjernstyre lysene rundt i huset, så har jeg også gjort det med noen stikkontakter. Det er på grunn av hvis du begynner å stryke, og du glemmer strykejernet, så vil den kunne slå av enten på appen eller automatisk etter en 30 minutter. X-Comfort er et helt sinnssykt utrolig system. Jeg har blitt supersolgt. Den kan nesten gjøre alt. Og jeg kommer til å bygge ut og bygge ut og bygge ut. Bare rett og slett fordi at jeg vet at familien kommer til å være mye tryggere hvis alt er under kontroll.